Hei og velkommen til Vite mer om hvordan du kan mestre livskriser. Jeg er Emeline Krogh Werner, og jeg jobber som psykolog på Helsehuset, avdeling helsefremming og mestring. Fokuset og temaet i dag er det hvordan vi kan mestre livskriser. Og jeg tenker at det vi trenger å snakke om da, hva er livskriser? Vi trenger å prate om hvordan kan det se ut forskjellig hos oss når vi blir rammet, når livet rammer, når vi kjenner oss rammet av livet eller ting som skjer. Så skal vi tappe en god del innom hva som kan være lurt å gjøre, eller hva som kan være lurt å ha fokus på når du kjenner at en står fast, eller at en kjenner at jeg kommer ikke videre, eller jeg strever for mye i forhold til før dette inntraff. Skulle du ha spørsmål underveis, kommentarer, bruk gjerne kommentarfeltet. Jeg lover at jeg skal bruke tid i løpet av morgendagen til å følge opp hvis det er noen spørsmål som trengs det, i stedet for under sendingen, der jeg ikke klarer å multitaske i den grad. Så litt om livskriser. Hva prater jeg om i dag? Jo, jeg tenker at det som tips eller tilrådningen eller grepene som jeg kommer til å komme innom, det handler om, eller kan være aktuelle for deg som kjenner at du har tapt noe. Og det å tape noe, det kan jo, det er mye mer enn å tape med å miste noen ved et dødsfall. Jeg tenker også at den tilrådningen jeg kommer med i dag kan også gjelde deg hvis det handler om at du har mistet noen som du er, som står deg nær, som du sto nær. Men det handler ikke i utgangspunktet om bearbeidelse av den type sorg. Men noe av tilrådningen, tenker jeg, kan treffe deg også. Så de tapene jeg kanskje snakker mest om, det er de tapene som handler om å miste jobb, eller miste relasjoner, miste det jeg hadde før, eller at det ble ikke sånn som jeg hadde tenkt. Når livet på en eller annen måte så ut som dette, det var sånn jeg skulle leve, det var sånn det skulle se ut, og så er krisen der at det ikke inntreffer. For eksempel det å være ufrivillig barnløs. Eller det å miste jobben, som jeg sa, eller det å bli syk. Altså jeg tenker det tapet som handler i at tidligere var jeg i stand til å jobbe, nå kan jeg ikke jobbe. Det å miste den deler av seg selv, eller deler av identiteten sin i hvem en opplever at den er, det prater jeg om i dag. Det er de type kanskje krisene som jeg er hovedsakelig innom. Og så tenker jeg at vi gjennom et langt liv, de fleste av oss skal oppleve omveltninger. Omveltninger som ikke ønsket oss, omveltninger som ikke så komme, skilsmissen vi ikke så komme for eksempel. Eller de der kaller det knekkpunkter, altså tidspunkter i livet der vi går inn i nye roller, for eksempel overgangen fra student til det å komme i jobb, jeg tenker at det kan innebære en form for liten krise i hvem jeg nå og hvordan gjør jeg dette, og dette kjennes overveldende. Og det tapper inn i meg på andre måter enn jeg var klar over. Eller det å bli foreldre og overgangen fra å ha seg selv og ansvar for til det å skulle tilpasse seg en ny rolle og en ny hverdag, og den på en måte kanskje krisen det også kan innebære. Så selv om man kanskje ikke har tenkt at en har en form for livskrise i det, så tenker jeg at tilrådningen som jeg gir i dag, eller de tipsene jeg kommer med, kan også handle om de der knekkpunktene, altså de der potensielle knekkpunktene vi kan ha i løpet av livet. Det jeg er opptatt av er jo at du tar med deg det som treffer deg, at det jeg sier i forhold til reaksjoner, kan hende at noe av det treffer deg, sånn er det for meg, sånn har det vært for meg. Og så er det mange ting jeg kommer til å si som kanskje ikke treffer deg. Og det er jo der variasjonen vår er i at noe er likt i forhold til hvordan vi rammes av en livskrise, og mye er ganske ulikt, og alt er normalt. Jeg tenker at livskriser, de kan være brå, og da kan de kjennes litt sånn. Som at noe gikk opp i fyr og flamme, som at noe som er ukontrollerbart, som uoversiktlig, som man ikke vet konsekvensen av. Der og da, når det skjer, hvis det var brått, hvis det var uventet, så står en bare og kikker på, og en har null kontroll. Jeg tenker at livskriser kan kjennes litt sånn. Eller det kan kjennes litt sånn å være
i en krise. Å stå midt i livet, det ble ikke som jeg hadde tenkt. Jeg har mistet deler av meg selv, det kjennes i hvert fall sånn. Hvem er jeg nå? Og som en sandane, jeg drukner i dette nye jeg skal på en eller annen måte tilpasse meg. Så det som er fokuset mitt i dag, det er jo da først å si noe om typiske reaksjoner. Er det noe som er mer typisk enn annet? Litt sånn, hva kan vi forvente av hvor lenge ting skal vare? Altså, jeg tenker som psykolog og i jobben jeg gjør, så er det dette med tidsperspektiv vi har på hvor lenge ting skal gjøre vondt, eller hvor lenge vi skal streve med ting, eller hvor lang tid tar det nå til at jeg finner tilbake til den versjonen av meg selv som jeg var før dette skjedde. Det skal vi tappe litt innom. Og så gjør vi det først, og det vi skal gjøre da etterpå er at jeg skal prøve å legge igjen det vi kaller verktøy. Vi er opptatt av verktøy på helsehuset. Hva slags grep den kan ta, hva slags små endringer det kan gjøre på en vanlig dag, som kan gjøre at jeg på en eller annen måte holder mer ut i den krisen jeg står i, eller at jeg mestrer den krisen jeg står i. Og så må du velge selv hvilket ord av det som handler om verktøy eller teknikker, eller om det handler om at du skal holde ut i det fordi krisen går ikke vekk, eller om det handler om at du skal reorientere deg på en eller annen måte til å mer mot mestring. Ja. Så litt først om dette med reaksjoner, fordi mange tenker jo at vi tillater oss ofte at vi reagerer når krisen inntreffer. Kanskje har vi hatt mange kriser tidligere i livet og kan kjenne igjen at det er sånn jeg reagerer, eller kanskje er det første gang. Og da kan vi jo bli usikre på og kanskje også redd for hvordan vi reagerer. Noen reagerer jo mye og liksom kjenner seg igjen at det blir mye følelser, det blir mye kropp, jeg endrer helt måten jeg er med andre og kjenner seg virkelig igjen i å kjenne seg annerledes. Mens andre derimot kan kanskje kjenne at det er som om det er lite reaksjoner. Også kan skyldfølelsen komme litt etterpå at jeg burde reagert mer, eller nå når jeg ikke reagerer, betyr det at jeg ikke bryr meg, eller betyr det at jeg ikke er i kontakt med det som har skjedd. Og så er jo mitt svar ofte det at her er det veldig mye som er normalt. Altså hvordan man reagerer når krisen inntreffer, det kommer jo litt an på om man er sånn snikende og det ligger an i gjerde, og du på en måte er litt forberedt på det som skal skje, eller om det er veldig sånn brått og brutalt det som har skjedd deg. Så det som er at man har et spenn i måte å reagere på, hvis du tenker liksom de første reaksjonene, det det kommer en beskjed om noe som har skjedd, eller du skal begynne å forholde deg til den endringen eller det tapet, Så synes jeg at det er fint å bruke noen knagger da, som dere ser fra presentasjonen, som handler om at vi kan sortere på knagger i det som handler om mentale reaksjoner, og så har jeg en annen knagg som jeg kaller følelsesmessige reaksjoner, kroppslige reaksjoner og litt sånn atferdsmessige reaksjoner. Hvis jeg begynner litt på den første, som tenker om handler om sånn, hva er det som skjer med oss, med tenkningen vår, altså med det mentale, med det mentale apparatet vårt, når det ikke inntreffer en krise, og der er det stor variasjon så klart. Men i det uforutsette skjer, eller endringen skjer, eller tapet er en realitet, så vil jeg tenke at mange av oss har fokuset der. Fordi at systemet vårt er slik, at vi kobler på med hensyn til å kunne mestre, til å kunne løse, vi mobiliserer evnen vår til å mobilisere, altså hente fram krefter og ressurser i begynnelsen, den er ganske stor hos de fleste av oss. Det er den menneskelige tendensen i oss. Og så klart, vi er problemorienterte, vi er ikke så veldig orientert på følelsene våre i begynnelsen. Mange kan tenke at liksom, først den følelsesmessige reaksjonen kommer litt etter at du har mobilisert og måtte håndtere det som er mer det akutte, hvis det er sånn krisen din har sett ut. Og da tenkningsmessig vil en kanskje kjenne på at en føler seg sånn innsnevret. Det er en del informasjon, en del ting som har skjedd som en kanskje ikke får med seg, som en registrerer, fordi hjernen din er orientert mot det
som har skjedd, det som vanskelig, og det problemet som på en eller annen måte hjernen i hvert fall tenker at den skal løse. Og så vil jeg tenke at en annen ting som en ofte ser litt mer i sånne, de akutte eller de første reaksjonene i det at livet på en måte rokkes ved, jo at oppmerksomheten vår er annerledes. Vi får dårligere oppmerksomhet som regel. Noen vil jo kanskje kjenne seg igjen i at det å konsentrere seg, fordi jo at kroppen er urolig, nå tapper jeg litt inn i det der, hvor er kroppen henne når vi er i en krise, jo den er kanskje mer urolig eller rastløs. Så vil også det der å konsentrere seg, for eksempel det å klare å gå i jobb på samme måte som før, og få med seg ting, det er vanskeligere. Mange kan jo kjenne seg igjen i kanskje det der å ikke klare å tenke klart i det hele tatt, altså som om hodet er tomt. Klarer ikke å tenke, innsnepper oppmerksomhet, vanskelig å konsentrere seg, kan være typiske tegn eller symptomer eller vansker som en har helt sånn i starten av det å komme inn i en krise. Etter en stund, og også ganske sånn i begynnelsen, så vil mange kjenne seg igjen i eller si at ja, sånn er det for meg. Jeg grubler mye. Jeg tenker på hvorfor ble det sånn? Hva skjedde? Hva hvis jeg hadde gjort det annerledes? At den blir veldig mer obs på det som har skjedd. Noen kan jo ikke også tenke sånn, når livet har rammet og har liksom gått i eksplosjon og mistet litt kontrollen, kjenne igjen at den blir også mer bekymret, mer urolig. Da er jeg tilbake igjen i kroppen, at kroppen er ofte ganske sånn urolig, rastløs, opp mot på en måte det der å kjenne seg sånn engstelig i det å komme i en form for krise. Fordi vi skal lande i noe som er nytt, noe som er ukjent terreng, og det tar tid for kroppen og hodet og oss som mennesker å tilpasse oss. Jeg tror også sånn mentalt at det der å benekte at noe har skjedd, at vi liksom det der forholder seg, har det faktisk skjedd? Jeg tenker sånn mer, dess mer alvorlig på en måte omveltningen eller tap er, dess mer kan man nesten sånn tenke at man nesten kan klype seg hjem og tenke, er dette virkelig med meg dette har skjedd, eller er det en drøm? Så uvirkelighetsfølelse også, tenker jeg, er en sånn ganske normalt å ha i begynnelsen, og dess større på en måte omveltningen eller tapet har vært. Hvis vi tapper litt innom den knaggen som heter følelsesmessige reaksjoner, så vil jeg jo tenke at i begynnelsen så kan det jo være som at den kjenner seg sjokka. Det er vel noe kanskje som heter en allment ord, eller liksom kjenner seg sjokka eller kjennes uvirkelig. Litt som jeg var inne på i stad, at det er hensiktsmessig at vi i starten av på en måte en krise eller et tap eller en situasjon som må håndteres, at følelsene skrus ned, sånn at vi klarer på en måte å beholde roen i å være problemorienterte. Så mange kan kjenne seg igjen i å kanskje være litt nummen sånn følelsesmessig i starten, og så kan følelsene mer få plass etter hvert når det faktisk er anledning til det. Jeg tenker at jeg jobber også på kriseteamet til Stavanger kommune, og jeg tenker at jeg har også sett det der med at det er enormt mye følelser i begynnelsen, og det virker helt uhåndterbart, og følelsene ligger langt ut på i en krise, til det at jeg observerer at det er ingen følelser. Og det handler jo litt om hvem vi er i utgangspunktet, hvordan vi pleier å respondere når vi har et problem, når noe er vanskelig, altså hva er naturen vår i utgangspunktet. En sånn følelsesmessig reaksjon som kan komme litt etter hvert, er jo når vi har står i et tap, står i omveltning, står i en krise som vi ikke kjenner at vi kommer helt ut av, så kan det være så krevende for oss at til slutt blir vi også numne, som om vi kobler oss litt av. Så det også kan være en sånn type følelsesmessig reaksjon da. Noen av oss reagerer kroppslig, at det er kroppen vår som blir symptombæreren på at dette er for mye, eller dette er vanskelig, eller dette får jeg ikke helt til. Og at det er kroppen som da snakker. Og kroppen vår snakker jo på ufattelig mange måter. For eksempel vil jo noen kjenne igjen at
når det en krise der, eller et tap der, eller en omveltning som jeg ikke helt får til, så mister jeg appetitt. Det typisk meg at liksom, da klarer jeg ikke å spise. Jeg har ikke lyst på mat. Og så det jo andre av oss igjen som kan kjenne det motsatt, at det blir mer appetitt. Og kanskje atferdsmessig da er vi inne på at en begynner å bruke mat til å regulere. Regulere ned stresset, regulere ned bekymringen, regulere ned uroen en kjenner i kroppen. Så det med økt appetitt er også ganske vanlig. Noe som mange ville nok kjent seg igjen i hvis de hadde vært der i live, var den der med at det tapper inn i søvnen vår. Altså, fordi det er først når jeg kommer inn i det mørke soverommet, det er kun meg og mørket og den sengen, da kommer tankene, da kommer reaksjonene, da har på en måte anledning til å kjenne egentlig hvordan jeg har det, og så blir det vanskelig for eksempel å sovne inn. Eller andre kjenner det som at jeg har sovet, men jeg er kjempetrøtt likevel. Har jeg egentlig sovet, har jeg kommet ned i dyp hvile. Fordi det å tilpasse seg en livskrise handler om at systemet vårt i stor grad er skrudd på. Alarmen har jo gått i å si, dette må du fikse, dette må du tilpasse deg. Og da er ofte kroppen vår mer påskrudd. Andre ting som kan være der i begynnelse, men også sånn litt i forlengelsen, så har jeg ikke satt liksom hva er begynnelse og hva er litt lengre ute i løpet, men sånn i begynnelsen er jo også at den kan kjenne seg tapper for energi så klart, at den er fysisk mye mer trøtt enn den pleier, eller at den er tung i kroppen. Og det er jo det som er vesentlig, altså kroppen snakker, altså hodet sitter på kroppen, og kroppen gir feedback tilbake igjen til hodet vårt og sier hvordan jeg har det. Så det er der å begynne å legge merke til, hvordan er det jeg har reagert, hvor er det jeg kjenner at jeg virker annerledes, er det først og fremst litt sånn på tankemessig plan at jeg kjenner endringer, eller at jeg kjenner det her jeg trenger grep, eller jobber med å mestre det som skjer i hodet på en annen måte. Er det først og fremst på en måte i følelsene mine, eller i kroppen min? Og for andre så kan det jo være vesentlig å kikke på, er det sånn at jeg har nå begynt å egentlig manøvrere i verden på en ganske annen måte? Jeg forholder meg annerledes sammen med andre. Vanligvis er jeg en som tar initiativ, nå tar jeg ingen initiativ. Er det slik at vanligvis er jeg ganske sosial og pratsom, nå har jeg blitt taus, isolerer meg mer, og så videre. Så det der er det der å knagge det og sortere litt i reaksjoner like mye som det der å kjenne på at alle de tingene jeg tappet innom nå er normalt. Det er et spenn av måter å reagere på. Og likevel så er det normalt. Noen reagerer mye, noen av oss er det ganske synlig at vi reagerer. Det betyr ikke at det er mer adekvat eller riktig, eller de som klarer på en måte, der det ikke syns så godt, der det er usynlige reaksjoner. Det handler nok mer om stilene her i utgangspunktet, enn det handler om hva som er mer normalt eller riktig, eller om dette kommer til å bli trøblet lengre eller ikke. Kjapt bare litt sånn hva forhold som er av betydning for hvordan vi reagerer. Jeg snakket jo om det på en måte nå i sted, er jo litt sånn, vi vet jo at alder og kjønn kan ha noe å si. Kanskje er det sånn at vi lærte opp til ulike mestringsstrategier i form av om vi er kvinner eller menn. Det vet vi noe om. Og så ser vi jo også at det, kanskje dette med alder, altså er det den første på krisen du er på en måte i, så kan det hende at du manøvrerer annerledes i den enn hvis du har hatt flere motbakker i løpet av livet. Så der er jo også dette med tidligere påkjenninger. Er historikken din at det gang på gang har vært mange motbakker? Og husk, folkens, det er ikke sånn at det er rettferdig utdelt hvor mange motbakker eller tap eller omveltninger vi skal gjennom. Og de kommer jo heller ikke sånn i rekkefølger som gjør at vi får lov å komme oss. Noen ganger kommer jo alle disse tapene også samtidig. Du synes, her fikk jeg mer utdelt enn deg, og sånn ser det jo av og til ut. Og så er det jo dette med tilleggsbelastninger, altså hvordan vi reagerer, handler jo om hvor mye står jeg i ellers. Liksom dette var bare liksom, skulle dette også skje nå?
når det var mye annen støy eller uro eller ting du skulle mestre fra før av. Og så klart har du med deg at du har tro på at du skal klare dette også, at du skal komme deg gjennom det, så har det, er det også av betydning for hvordan du reagerer både i det akutte og mer i det langvarige. Så hvis du har historier med deg om at du er en som strever når livet blir rokket ved, eller har kjent på at det har tatt lang tid før, så vil det også selvfølgelig påvirke hvordan du reagerer i en ny situasjon eller en ny form for krise. Litt sånn noen andre som forhold med krisen på hvordan man reagerer har også, er også av betydning. For så klart, dess mer uventet det er, dess mindre er du forberedt, dess mindre har du fått lov til å ha anledning til å si, hva gjør jeg da? Hva er verktøykassen min fra før av, og hva som er lurt å gjøre? Hva trenger jeg da? Du har ikke fått forberedt deg til å mobilisere eller til å finne frem krefter, for eksempel. Og også dette hvor dramatisk det er. Dess mer dramatisk det er, jo, altså dess mer rokkes vi kanskje ved, dess mer forstyrres kanskje funksjonen eller balansen i oss da. Og også det elementet som handler om, hvis krisen handler om at det er stor grad av kontrolltap, altså kan ikke påvirke dette i det hele tatt, som for eksempel ved alvorlig sykdom, eller en annen krise som handler om å bli permittert, som det å ikke få jobb, eller gang på gang ikke få jobb, så tenker jeg at det der med i hvilken grad du kan påvirke og noe å si med hvordan vi reagerer i krisen, både i starten og litt utover i løpet. Og så vet vi jo noe om dette. Altså, hvis vi har tilgang på hjelp og støtte, hvis det er andre rundt oss der som ber oss, som dette bildet viser så fint, som er der å holde oss oppe, som bistår på en eller annen måte, så er det av betydning. Og da tenker jeg ikke kun på den profesjonelle, jeg tenker egentlig i mye større grad på det som handler om de medmenneskene som er rundt oss, altså i de relasjonene vi har, i de flokkene vi hører til. Og så var jeg borte i å snakke om dette med mestringstro, altså at du har tro på at du skal klare det, er også av betydning for hvordan vi reagerer og hvordan vi står i en livskrise. Jeg kom ikke unna å kunne snakke også litt om tåleevne, for tåleevne handler jo om at gjennom livet så har vi en form for tåleevne, hvor mye belastning vi kan stå i, altså hvordan vi reagerer når livet rammer. Og det er ikke sånn at vi fikk utdelt en tåleevne, og den ser lik ut i løpet av livet. Nei, den varierer i løpet av livet, og den varierer i løpet av en uke, og den varierer i løpet av en dag. Så tåleevnen bruker vi også en annen modell å snakke om. Da snakker vi om toleransevinduer, og kan se for seg om vi har et form for vindu. Og inni det vinduet, da klarer jeg å manøvrere i følelsene mine, jeg klarer å tenke rasjonelt, jeg klarer å planlegge, organisere meg selv, ta gode beslutninger. Jeg er fattet på en måte, der er jeg når jeg er inne i toleransevinduet mitt. En annen måte å snakke om å være innenfor og leve i takt med tåleevne, er jo også å være i det som jeg kaller flytsonen. Så denne varierer i løpet av livet i utgangspunktet. Og så er jeg opptatt av at når vi står i en krise, så er det på en eller annen måte som om krisen tyner denne tåleevnen. Krisen sier jo, dette må du tilpasse deg, dette er nytt, hva gjør du med dette, dette er sårt, dette er vanskelig, og så er det masse på en måte form for belastning eller stress. Ikke nødvendigvis positiv stress, men det er jo det som er i en krise, at du blir presset til å klare å håndtere dette, og da tynes denne tåleevnen vår. Og så klart da, når denne tåleevnen kan krympe, så det der å være klar over at et annet språk å bruke på det at vi reagerer i kriser eller ved omveltninger, handler jo om at hvor mye vi tåler av ting som skal skje, av krav, av arbeidsoppgaver, av ungene våre, av foreldrene våre, av enda en ny ting å fikse, den er redusert som regel. Så dess
større omveltningen det større tapet jo over lengre tid det har vært, dess mer tynes da tåleevnen vår. Jeg får ofte spørsmål om, ja, hvor tid kan jeg forvente at jeg får tilbake tåleevnen min? Altså at jeg tåler det jeg gjorde før, at jeg ikke gråter av alt, at jeg ikke engstelig for alt, at jeg ikke urolig for ting som jeg ikke var urolig for, at jeg sover godt igjen, at jeg kan lande på sofaen og sove, ikke sant, i stedet for å ligge der og være urolig, eller at jeg har lyst til å gjøre ting, at jeg gleder meg over ting til tid, liksom den tåleevnen blitt normal igjen da. Og der tror jeg nok ofte at historien at vi gir oss selv for liten tid jevnt over til hvor lenge ting skal gjøre vondt. Vi vil jo virke. Alle av oss vil virke. Vi vil ikke ha det vondt. Vi er programmert eller vi er innstilt i utgangspunkt i systemene våre til å jobbe mot å ha det best mulig, til å ha høyest mulig trivsel. Vi har ikke lyst til å være i det vanskelige, men her er nok poenget mitt at noe av det dere kan ta med dere i dag er jo hvor lang tid har du gitt deg selv til at det er vondt? I hvilken grad har du gitt deg selv for et lite tidsvindu på hvor lang tid skal det gjøre vondt da? Eller være vanskelig, eller kjenne at jeg er ikke på plass, jeg er ikke meg selv etter en skilsmisse som du ikke var klar over skulle skje. Eller krisen med å få vite at du har fått en diagnose som vil påvirke deg resten av livet. Så hvor lang tid har du gitt deg selv til at du skal få lov å få tilbake tåleevnen din, eller virke normalt, til at vinduet ditt er sånn passe stort? Og det handler jo om litt hvor stort var det vinduet fra før av. Hvis det har vært masse tilleggsbelastninger fra før av, så kan du tenke at det vinduet var litt tynt fra før av også. Så for å gjenta meg selv, her handler det jo ofte om at tidsperspektivet vi har på hvor lang tid det skal ta før jeg er den normale versjonen av meg selv, eller fungerer bedre, den er ofte for kort. Så kanskje dagens viktigste, eller en av de viktigste poengene mine, eller som jeg prater mye om, og som jeg er opptatt av å formidle, det er jo det der å normalisere, at det er normalt å reagere, du skal reagere, vi reagerer ulikt, vi reagerer lenger enn vi har lyst til, det er likevel normalt. Normalt betyr ikke det samme som om at det ikke gjør vondt, men hvis vi i tillegg sier, nå burde du vært ferdig med det, andre vil ikke reagert så lenge, andre ville vært tilbake igjen i jobb nå, andre ville vært ute og vært den gamle versjonen av seg selv, så er du med og sier du er ikke normal til deg selv. Det er jo ufint å ikke være greie med seg selv, men vi gjør det til stadigheter. Så hvis du kan ta med deg fra i dag av at det tar tid, det er normalt å reagere, og at selv om andre, for eksempel en lege som du går til, eller andre tenker at nå skulle du jo vært ferdig med dette, så er du ikke det, for ting tar tid. Og litt endrende, når du ikke kjenner igjen deg selv, eller savner hvordan du er selv, så tenker jeg at vi blir enda mer utålmodige på at nå må jeg få kreftene tilbake igjen. Nå må jeg virke, fordi det er noen andre som trenger at jeg virker også. Barnene mine trenger at jeg virker, samboeren min trenger at jeg virker, arbeidsgiveren min trenger at jeg virker. Men det der å ha det tidsperspektivet med seg at, ok, det er kanskje en stund siden jeg fikk den meldingen om sykdommen, eller siden jeg ble skilt, eller at jeg mistet noe som var utrolig viktig for meg, at jeg har tapt noe. Men det er jo fortsatt i dag. Jeg har en annen klok kollega som ofte sier det, og jeg tenker at det har jeg adoptert, og det tar jeg med meg her. Det kan være lenge siden, men det er som om det fortsatt er i dag. Fordi det kan være ting som minner deg på det, det kan være situasjoner som du, liksom, det er første gang du har ferie uten at det ikke er en familie sammen lenger. Så det kan være andre triggere, selv om det er en stund siden det skjedde. Jeg tror nok på at det å anerkjenne at dette tar tid,
eller anerkjenne at dette gjør vondt, anerkjenne at det er sånn det kjennes å være meg akkurat nå, at det er vesentlig med hensyn til å få det bedre på sikt. For hvis vi tenker at det burde ikke vært sånn, dette er feil, dette er for mye, dette er for lite, hvis vi på en måte evaluerer reaksjonene våre i tillegg, så vil jeg tenke at det der øker på en måte den psykologiske smerten, altså den smertelige opplevelsen vi har av at her har jeg ikke lyst til å være. Så det der å stritte imot, benekte det, late som om det ikke gjør vondt, at det ikke er vanskelig, det vil jeg tenke øke smerten. Så for å legge et spørsmål igjen til dere, så kunne jeg jo sagt, hvordan forholder du deg til reaksjonene dine? Har du kikt på de? Gir du de lov til å være der? Gir du deg lov til at du har den tåleevnen du har akkurat nå? Klarer du til en viss grad å normalisere og si, ok, sånn er det å være menneske. Jeg reagerer helt menneskelig, helt normalt. Gir du det plass? Eller er det sånn at du prøver å stritte imot? Og det der å tørre å kikke litt inn, apropos bildet, det å kikke på at det er akkurat sånn det ser ut nå, og anerkjenne normaliteten i det, og tidsperspektiv om at det tar oftere lengre tid enn vi har et ønske om. Ok, jeg har snakket litt om tåleevne, jeg har snakket litt om at det er normalt, at tidsperspektivet vårt på hvor lang tid ting skal ta, ofte er for kort. Men så står vi der da, og så kjennes det fortsatt sånn. Nå har det gått kjempelang tid. Det er jo et år siden, eller det er flere år siden, eller nå ville andre kjent annerledes, men det er som du sitter der litt alene. Kanskje var det sånn at det var noen der i begynnelsen og lurte på hvordan du hadde det, og du tenkte at de skulle være der i fortsettelsen, men så forsvant de litt, den flokken rundt deg. Og så kikker du utover, og så tenker du, hvordan skal jeg fikse dette da? Jeg tenker at sånn kan det være litt i forlengelsen av en livskrise. Eller så kan det kjennes litt sånn, som å sitte innmari fast. Og jeg spinner, og jeg spinner, og jeg kommer ikke ut. Så uansett hva jeg prøver, om jeg prøver å rygge, eller gå fremover, eller løfte det hjulet, uansett hva strategier jeg bruker, så hjelper det ikke. Så da har vi kommet til det som jeg tenker handler om, hva gjør jeg? Hva skal jeg gjøre med hensyn til å klare å stå i denne livskrisen? For noen ganger så handler det om at vi kanskje tar vekk krisen, men vi på en eller annen måte må finne grep, verktøy, teknikker, strategier for å stå i det best mulig og for å holde ut. Og noen ganger så handler det om å begynne å løsne det hjulet for å komme seg videre. Hva gjør jeg da? Hva er det jeg må snu på? Og det tror jeg veldig på. Jeg tror veldig på at alle oss mennesker har en anledning, et potensial til å gjøre noen form for grep, til å gjøre noen ting på andre måter, til å ta i bruk redskaper eller verktøyer som er med å gjøre at vi rikker på oss, som gjør at det skaper bevegelse, som gjør at vi er på vei til å sitte mindre fast da. Det finnes ikke en oppskrift, det finnes ikke en kur, det finnes ikke en quick fix, det finnes ikke en oppskrift som passer alle. Det finnes nok tilrådning som passer deg mer, og som passer den andre mer, og så skal en velge ut da. For det finnes ikke en måte å mestre livskriser på, og i dag så snakker jeg jo om mange typer kriser. Det gjør vondt, det er vanskelig, og det tar tid. Men i utgangspunktet så er vi da mennesker skapt sånn at vi har en drivkraft til å kunne tilpasse oss til slutt, og at det kan gå godt til slutt, men at vi må påvirke den veien at det går fremover. Og det kan vi jo miste litt håpet, eller miste ut av syne når vi kjenner at vi står fast, eller på en måte tenker at dette går ikke, nå gir jeg opp. Så målet mitt i dag er jo å snakke om noen sånne konkrete råd, eller konkrete verktøy,
Og så tenker jeg at det jo du som må finne ut, dette noe for meg? Kan dette være noe som kan være med å skape bevegelse hos meg, eller gjøre at jeg får en bedre dag? Og hvis det ikke er det, så tenker jeg, da forkaster du det. Det vi vet generelt med alle ting som vi kommer til å prate om i dag, og det som handler om verktøy, er jo at hvis ting skal virke, så må vi repetere det. Hvis det vi skal få sånne konkrete verktøy som handler om å roe ned kroppen, eller få mer kontroll over det som skjer i hodet, at da må vi øve. Og mantra litt på helsehuset og på mestringskursene hos oss handler jo om at vi må øve, øve, øve. Så når på en måte vi har det vondt, så kommer vi på å bruke verktøyene. Ok. Det første jeg vil snakke om med dere, det er å gå tilbake igjen til det som jeg snakket om i sted, nemlig at vi må begynne å lytte. Vi må ta på alvor hvordan det ser ut å være meg. For hvis livet har rammet, jeg står midt i en oppoverbakke, jeg kjenner som jeg har mistet kontrollen, jeg fungerer ikke sånn som jeg skal, så må vi på en eller annen lytte til sånn som det ser ut akkurat nå. Og det har jeg kalt en form for innsjekk. Altså det å lytte til tåleevnen sin. Hva finner du da? Hvor ser du ut? Er du sliten? Hvor ser du ut i hodet ditt? Er det mye bekymringer? Er det grubling? Er det tomt? Er det sånn svidd hode? Liksom bare koker oppi der? Er det sånn at det er lite glede? Det varierer. Jeg svinger innmari. Jeg tenkte at det glemte litt å si i start. Liksom, noen av oss bare kjenner at det er som å være på en sånn emosjonell rollercoaster i form av å reagere på ting. Så for hvis vi stopper opp og lytter, så får vi også et mye større handlingsrom i å si, hva trenger jeg da? Hva er riktig for meg nå? Hvordan skal jeg gjøre det akkurat i dag? Er det riktig for meg å for eksempel være sykemeldt? Eller ville det vært mer gunstig for meg å jobbe noe, for eksempel? Er det sånn at for meg vil det være riktig å avlyse den avtalen jeg har i dag, fordi jeg heller må gjøre noe annet? Eller vil det være lurt av meg heller å koble meg på noen andre i dag? Så det der å stoppe opp og lytte og ta hensyn, jeg tenker at det kan for mange av oss være litt fremmed fra før av. Men at det er ekstra viktig i det en på en måte er rammet av en form for krise. Og dette er jo helt sånn konkret hva man kan gjøre, og det er å stoppe opp og faktisk lytte. Og da lytter jeg til hva jeg finner av. Hvordan har jeg det i hodet? Hva skjer der? Ja. Og så er det kroppen min. Ja. Og så er det energinivået mitt. Og så på en eller annen måte da, når jeg tør å kikke på det, så kan jeg jo også si, hva trenger jeg da? Og mange av oss tenker jo at det er litt fremmed, det er litt skummelt. Tør jeg helt å kikke på hvordan jeg har det? Kan jeg da falle mer sammen? På sikt så vil tåleevnen din bli større hvis du begynner å lytte. På sikt vil du få det bedre hvis du begynner å kjenne hvordan det er på innsiden, i stedet for å prøve å løpe fra det. Så et viktig verktøy som jeg tenker at vi kan bruke, ikke bare i forhold til livskriser, men som er spesielt viktig fordi at krisen har tynnet tåleevnen din antakeligvis i utgangspunktet. Sant? Tåleevnen din har blitt mindre, så du trenger å lytte på hva som er lurt å gjøre. Jeg snakket litt om flokken i sted, og så må jeg snakke om flokk igjen, for hva er det noen av oss gjør, eller flere av oss gjør, når vi har det vondt? Jo, vi trekker oss tilbake. Vi synes det er vanskelig å være den som har det vondt. Vi synes det er vanskelig å være den som trenger hjelp. Vi er redd for at andre skal bli lei av at vi trenger hjelp. Og så snur en, hvis en hadde snudd og tenkt at det var du som var den vennen, eller den søsteren, eller den moren, der det var noen andre som var sårbare, eller som var i behov av støtte, eller oppmuntring, eller det å ha en flokk å høre til,
så ville du tenkt bruk meg gjerne. De fleste av oss ville det. Men vi har en tilbøyelighet til å vri det når det oss selv som sårbare i at andre ikke vil tåle, eller andre ikke vil holde ut, eller at vi redde for å være til bry. Så begynner vi kanskje til å skjule at vi har det vondt. Så på disse spørsmålene som handler om hvordan har du det, så sier vi jo, jeg har det bra. Det går fint, sier vi. Og da er vi jo ikke ærlige overfor andre, og da har jo heller ikke flokken vært en stor sjanse, eller sjanse i det hele tatt, til å bistå. Så hvis vi tør å vise at vi er sårbare, og tør å be om hjelp, og det kan jo være helt sånn konkret som handler om til praktiske ting, eller det kan handle om det der at noen bare må lytte til deg. Jeg trenger å bruke deg på denne måten. Så hvis du tenker at du er en av de som i liten grad tør å bruke de som er rundt deg, og det å ha en flokk, det ikke, trenger ikke være mange, det kan være en, det kan være to, eller det kan være mange, men hvem er det rundt deg som kanskje du kan bruke til å lene deg på, til å trøste deg, til å få trøst, eller til en distraksjon. For jeg tenker at det må kanskje bruke flokken på. Jeg tenker at jeg sitter i en nydelig historie mellom at vi kjenner da, dype smerten av hva dette gjør med meg, og så kommer latteren i 30 sekunder etterpå. Så det er da når vi er sammen med andre, så kan det også skape bevegelser i hvor vi er i følelsene våre, eller hvor vi er i sinnet vårt. Så ikke lag strengere regler for deg selv enn for andre. Hvem ville du vært hvis en god venn av deg trengte deg? Hvem hadde du vært da? Og kan det hende at det er noen sånne i flokken din også? Å bruke flokken sin handler jo ikke om å bruke alle og være grenseløs med hensyn til hvem man skal lene seg på. Men for de fleste av oss så vil det være noen vi kan lene oss på mer enn vi bruker og over lengre tid enn vi tror vi har lov. Så da tør jeg å utfordre dere litt og si, hvem er flokken din? Bruker du den, eller kan du bruke den mer? Og hvordan vil du bruke den? Og med alle de tingene jeg snakker om i dag, så kan det jo hende at du trenger faktisk å se på akkurat dette spørsmålet med å sortere med å bruke penne og papir. Så det der å tørre å spørre om hjelp, tørre å be om trøst, la de få lov å trøste, og det å bruke de til å distrahere seg til å gjøre gode ting. Jeg snakket om tåleevne i sted, og jeg tenker at jeg tapper innom det her også, fordi det handler om at ofte så skal vi jo bare komme oss gjennom denne krisen, eller vi skal bare holde ut, og så skal det bli godt på andre siden. Ikke sikkert vi tenker så bevisst det, men jeg tror det er litt menneskelig at det er sånn vi gjør det, mens jeg ville jo tenkt at dette rådet eller dette tipset handler jo om at vi må lade underveis. Hvis du skal stå i den krisen lenge, hvis det tapet er der å velte om og gjøre masse med deg, så må du passe på å ta vare på deg selv underveis. Altså hvordan skal du høste krefter? Så hvordan høster du krefter? Hvordan kan du passe på å lade, for å bruke et annet ord? Hvordan er det du skal passe på å ta små pauser, mikropauser, som på en måte gjør at du er klar til å holde ut litt lenger, til at du skal tåle alle de følelsene som er der, eller at du skal være mindre sliten i kroppen? Og jeg tror mange av oss ikke nødvendigvis er nok bevisst over hva type ting vi kan gjøre for å samle krefter. Så hvis du igjen har lyst til å sortere på med penn og papir, så kunne det jo vært hensiktsmessig å sette seg ned og så lagt en sånn liste da, og så hadde du sagt, hva type ting er det jeg kan gjøre nå som gjør at jeg puster, eller som gjør at jeg lade meg opp, eller som gjør at jeg tenker at der henter jeg litt energi. Fordi mye av det du holder på med, det tapper energi. Og jeg tenker at det der med å samle krefter, det er jo langt mer enn bare å sove. Og for noen av dere så handler det jo om at søvnen er forstyrret, så da handler det jo om hvordan skal du høste krefter på andre måter enn gjennom det å sitte i ro, eller det å hvile, eller det å sove.
Du en som først og fremst kan samle krefter eller fylle på batteriet gjennom å være og gjøre ting alene, eller er det sammen med andre? Så her igjen kan du sette deg ned og forsøke å sortere. Jeg snakket om det i sted, fordi vi er påskrudd i en krise. Alarmen har gått i en krise. Han har kanskje ikke skrudd seg helt av. Det kjennes litt som kanskje å være litt fremoverlent, eller litt kanskje bakoverlent. Det er også en sånn reaksjon som er av det å være påskrudd, eller å prøve å mobilisere til å mestre noe. Men det som i hvert fall er sikkert, det er ofte i en form for livskrise, så er kroppen mer påskrudd. Så hvis du tenker at fra på en måte den der helt dype søvnen, som i utgangspunktet er en sånn hviletilstand i kroppen, så hvor er kroppen din hen for tida? Så hvis du tenker sånn denne gammeldags høytaler, de finnes nok fortsatt, så tenkte denne, hvor på en måte volumet, hvor mye det skrudder på steg, sånn, hvor dirrer nesten kroppen. Jeg tenker at noen så nesten som kroppen dirrer, som du fremoverlent og på en måte ikke helt i kroppen din. Er det sånn det ser ut, så tenker jeg at da skal du jobbe med å roe ned kroppen. Og hvis du jobber med å roe ned kroppen, så er det også med å sende signaler opp til hodet som påvirker igjen hvordan du tenker og hva du foretar deg og hvordan du bruker kreftene dine. For konsekvensene da, over lang tid av å ha en kropp som hele tiden er påskrudd, de er mange. Og det vil derfor kanskje vi kan være opptatt av det der med å roe ned kroppen, men også der og da. Så hvis du legger merke til at du har sjekket inn i dag, hvordan er det hver dag? Og så kjenner du i dag er urolig, eller sliten, ikke sant? Ok, sliten, du kan allikevel ha en ganske påskrudd kropp. Hva kan du gjøre for å koble på hvilesystemet? Og for noen av oss så handler det kanskje om at da kan jeg gjøre type avspenningsøvelser. Det finnes en rekke tilganger til avspenningsøvelser gjennom apper eller gjennom andre type podcaster eller instruksjonsvideoer. Eller kan det handle om at det, for å koble på mitt hvilesystem, så vet jeg at det å ta en varm dusj, det er med å gjøre meg rolig. For andre så kan det handle om den varme drikken som er i en form av kopp te. Eller nei, jeg vet at kroppen min kan roe seg ned hvis jeg setter meg ut i sola. Det kan hjelpe meg. Jeg vet at jeg roer ned kroppen hvis jeg bretter klær, strikker. Altså, hva ting er det som kan være triggere til å sette på hvilesystemet ditt? Så for dere som kjenner dere igjen i å ha urolige kropper, eller det å være påskrudd, det er nesten litt sånn sitte opp, og liksom ikke på stolen, ikke det å ligge helt ned, liksom ned på madrassen, så ville jeg tenkt at kanskje det er her du skal jobbe litt. Så hvis du er med å roe ned kroppen, du er med å roe ned hodet, du får mer plass til å kunne tenke rasjonelt, ta gode beslutninger, manøvrere i følelsene dine med å jobbe gjennom kroppen. Så jeg har pratet om at vi må anerkjenne det som er der. Vi må anerkjenne at det gjør vondt. Vi må gi plass til det vonde. Vi må lytte til det vonde. For i smerten så finner vi også ut hva vi trenger. Vi må bruke de rundt oss. Vi må ikke stå alene i å ha det vondt. Jeg tenker at det har blitt mer og mer utfordrende i samfunnet sånn som det ser ut i dag. Men vi trenger å koble oss på andre. Vi trenger andre for å få det bra, eller sånn for å avlaste oss, det var jeg innom. Så vi trenger å rette lommelykten den veien, og anerkjenne det, være i det, gi det plass. Og så tenker jeg at en måte å jobbe med å stå i en livskrise, eller mestre en livskrise, handler også om å øve seg på å rette lommelykten den andre veien, det andre stedet. Fordi at selv om det gjør vondt, så vil det være fortsatt ting som virker. Selv om du har det vanskelig, så er det fortsatt gode ting som skjer eller som er der. Men hvis fokuset ditt er innsnevret og du er på en måte problemorientert for det er det du skal, så vil det kanskje være sånn at hjernen din ikke plukker opp de gode tingene som skjer.
Hvis det sånn at du får til mye mindre enn du pleier å få til. Vanligvis så ordner jeg 170 ting i løpet av en dag, og nå er det 4. Når folk er så vidt til å dusje, ja, da skal du legge merke til de tingene du får til også. Så det handler jo litt om at vi tvinger lommelykten til å også se de andre tingene. Så, og en måte å jobbe med å rette lommelykten den andre veien handler jo også om å kunne se på ting som kanskje en fortsatt er takknemlig for, eller sette pris på. Og da tenker jeg ikke på den store, mer sånn overveldende måten i form av sånn, jeg sier amerikansk gratefulness, men i de der små, nære tingene. Så hva hvis jeg er veldig mye det vunnet, jeg strever med liksom, jeg er bare der hele tiden, kan det handle at det er dette grepet du skal jobbe med, legge merke til hva som virker, kanskje kan du sortere på den måten med penn og papir, og kanskje gjøre det til en øvelse, eller en oppgave du gir deg selv hver eneste dag, at før du legger deg, så skal du skrive ned 3 ting du er takknemlig for, eller 3 ting du har mestret i løpet av dagen, eller kanskje der du har bidratt. Kanskje det er der det tapper inn hos deg, at du kjenner at det, før var jeg en som bidro på alle måter, og nå får jeg jo ikke til det. Sant? Men har du allikevel kanskje bidratt? Eller de delene som virker av livet ditt. Jeg strever på hjemmefronten, jeg strever der, men det virker fortsatt på jobb, den delen av meg virker. Eller, ja. Så det å begynne å legge merke til rett av lommelykter er også sentralt for å skape bevegelse, begynne å få det hjulet ut av hjørnet som jeg viste til i sted. Og så tør jeg jo å driste meg til å si at noen ganger så kjennes det jo som alt er et ork, eller ingenting gjør mening lenger, eller det gjør i hvert fall ikke glede. Så hvorfor skal jeg? Og så er det jo dette ordtaket fake until you make it, og ikke sånn superglad akkurat det, men jeg tenkte da at det jeg vet noe om, det er at noen ganger så må vi faktisk tvinge hjulene i gang. Fra på en måte å være passiv, til å isolere oss, til å ikke gjøre de tingene som er gode for oss, fordi vi tenker det vil jo ikke gjøre en forskjell uansett. Det vil gjøre en forskjell over tid. Så hvis du over tid klarer å tvinge hjulene i gang, gjør ting som i utgangspunktet vil tenke, dette gjør meg godt. Dette vil være bra for meg. Dette liker jeg vanligvis. Så vil det være av betydning over tid. Det vil være med å skape bevegelse i stedet for fastlåstheten. Og det er jo den vi er litt sånn redd for i forhold til en krise, er det der med å sitte fast. Så det der med de grepene vi snakker om i dag, handler jo om å manøvrere seg løs fra det. Og da vil jeg jo tenke at kanskje du må sortere med penn og papir igjen da. Eller på data hvis du foretrekker tastatur. Så kan du si, hva er det som vanligvis får deg til å le? Hva slags små ting som kan gjøre at du, hvis du ikke ler, men du i hvert fall trekker på smilebåndet. Hva er det slags ting som du kan gjøre som pleier å gi deg godfølelse? Og godfølelse, det er jo mange ting. Det er jo å være begeistret, eller være nysgjerrig, eller å være rolig, tenker jeg også, en del av godfølelsen. Så hva er det slags ting som ville stått på din liste? Og så er det jo ikke nok å bare skrive den liste og sånn, ja, dette må bli klar over. Dette vil være med å sette farge på det gråa som kanskje livskrisen kjennes som, men så må du jo også gjøre det. Og jeg anerkjenner at den dørstokkmila kan være skyhøy, eller det der monster som står i døren og sier, du, ikke dra ut på det likevel, det kommer ikke til å hjelpe. At det kan være kjempestort, full sperring i døra. Samtidig så er det du som kan finne det smutthullet til å komme deg forbi, eller til å komme over den dørstokkmila til å gjøre de tingene. Så ikke tenk at det må være svære ting, at det må være ting som koster penger, eller at det må alltid være ting som innebærer å være sammen med andre, så at du gjør deg avhengig av at andre er med på det. Hva ting er det du kan også gjøre helt på egen hånd som,
som setter farge på tilværelsen. Musikk, for eksempel. Favorittene dine på en eller annen måte. Og så må jeg tørre å si at det ikke rocket science, det jeg alltid prater om i dag langt ifra, men det der med hobby, ikke sant? Altså, hva ting er det som gjør at du kjenner at her er jeg i flyt, her får jeg til, her kjenner jeg ro. Jeg tenker at for mange av oss så kan det handle om at vi bare trenger å sette oss ned og sortere i hva det er for noe, og så kanskje ha en eller annen form for plan, eller i hvert fall en sånn ambisjon om å, ok, da prøver jeg da. Da prøver jeg å gjøre noen av disse tingene som i utgangspunktet jeg tenker ikke vil være hjelpsomme for meg, men jeg skal gjøre det, gi det et forsøk. Tvinge hjulene i gang. Ok. Noen ganger så snakker vi om at tiden leger alle sår. Og ja, tid er en viktig komponent i det å hamle opp med, eller komme seg videre, eller tilpasse seg i større grad. Og så tenker jeg at tid i seg selv er ikke nok. Det handler jo om å bruke den tiden riktig. For noen ganger så handler det jo om, hvis jeg skal på en eller annen måte komme tilbake til å være den versjonen av meg selv som jeg egentlig er, så må jeg ha ro til å få det til. Og for dere da som opplever å stå i en krise, eller at liksom jeg står fast i krisen, så kan det jo hende at det, noe må ryddes vekk for at du skal ha tid til å gjøre de gode tingene for deg. Sånn som jeg var inne på i sted. Du kan ikke vente med å gjøre gode ting til du har fått liksom, rydda denne livskrisen ned i en skuff og tenkt nå er den under kontroll. Du må samle krefter og høste krefter underveis. Du må forholde deg til det der smertelige samtidig som det skjer. Fordi jeg tenker jo at alle livskriser eller på en måte tap, det er jo ikke sånn at de har bare kjempevondt i begynnelsen, og så over tid så er det ikke vondt i det hele tatt. Det kan fortsatt være triggere som ligger der fremme i tiden som gjør at du plutselig kjenner at du er i kontakt med det som skjedde, eller krisen din på nytt. Hvorfor snakker jeg om dette? Jo, jeg tenker at det handler jo om at det er kun du som kan ta grep som gjør at du får det bedre. Og da må du jo bruke tiden riktig. Altså, hva er det jeg trenger nå? Hvordan ser det ut av meg? Hva er det jeg trenger? Trenger jeg flokken min? Er det en måte å bruke tiden riktig på? Trenger jeg å bruke tid på å hvile mer? Er det en måte å bruke tiden riktig på? Og det er jo her jeg tenker at jeg oppfordrer deg igjen til å tørre å kikke på deg selv. Sortere i hva du trenger. Sånn at du bruker tiden din riktig. Sånn at du kanskje står best mulig i det, men også at du mestre bedre, og kanskje tenke at nå er jeg over den verste kneiken, nå står jeg bedre skudd, eller nå er jeg bedre skudd, heter det vel. At det er et kjempeviktig poeng for meg å meddele dere da. Så husk, kanskje noe av det som jeg er opptatt av å formidle, tenker at jeg ønsker at du sitter litt igjen med det, er da tilpasning tar tid. Vi har ikke alltid lyst til å gi deg den tiden. Vi har lyst på en rask løsning, på enkle grep for å komme oss vekk fra det som gjør vondt. Men hvis du begynner å gi deg selv tid, hvis du stritter litt mindre imot, hvis du anerkjenner sånn som det ser ut, og hva du er i stand til, og hva du tåler, og hva du trenger, og lytter til det, så det er kanskje noe av det viktigste du gjør. Så det der med mestring, det handler jo om å finne måter å stå i det på. Altså, hva har jeg i den verktøykassen? Men jeg tipper at du har mange strategier og verktøy fra før. Og noen ganger så handler det om å ha tre gode strategier,
eller det handler om å ha anledning til å jonglere mellom ulike verktøy å bruke. Og noen ganger så handler mestring om bare det å holde ut. At noen av dere står i former for kriser som dere ikke rår over, som dere ikke kom utenom, men det er kanskje en ende på den, og da handler det jo om å holde ut. Og en annen ting som jeg har snakket om gjennom foredrag i dag, det handler jo om det der å ikke tenke at det er når dette er over, at det skal bli godt å være meg, eller da skal det være tid til meg, eller da kan jeg få lov å ligge på latsiden, men at du trenger å ta vare på deg selv underveis. Fordi hvis du gjør det, så holder du i større grad ut, og du antageligvis vil du gjøre bedre beslutninger, du vil manøvrere bedre i følelsene dine. Hvis du tar vare på deg selv underveis, så kommer du ikke ut av krisen med en kropp som er enda mer sliten, men kanskje en kropp som er mindre sliten. Du kommer ikke ut på andre siden av krisen i form av at du ble utmattet, men fordi du tok vare på deg underveis, mens du sto der og styrte skuter. Da. Så det var litt om hvordan mestre livskriser. Jeg ønsker deg lykke til. Jeg tenker, plukk ut det som jeg ga gjenklang i dag. Hva av det jeg snakket om ga gjenklang? Finnes det noen områder der du har potensial til å på en måte endre noe, ta noen grep? Så tenker jeg at det der du begynner. Og alle endringer eller andre verktøy som vi setter i gang og bruker, de må vi øve på. Hvis vi ikke er vant med å spørre om hjelp, ja, da, og ofte trekker oss under andre, så vil det jo ta tid å begynne å få til det. Og det er kanskje et vanskelig tidspunkt å begynne å starte, men det kan hende at du skal bli overrasket over at noen er der for deg og vil hjelpe deg lenger enn det du trodde. Eller hvis du tar vare på kroppen din med å begynne å roe ned, så skal du se at du kanskje har krefter til å holde ut enda litt lenger enn du hadde trodd. Så ta med deg det av tilrådning som traff deg, som du tenker, dette kan gjøre en forskjell for meg, og så ønsker jeg deg lykke til.